Så flinke dere var! Ja, flott. Supert. Her går det barnehage. Ja, barnehage der. Skogen barnet rett der. Bare liten hjørne der? Ja. Og så har du flagg i dag og greier. Det er nesten som 17. mai. Så bra. Har du øvd lenge, eller? Nei. Øvd lenge? Nei. Nei. Bare sånn. Bare i dag? Nei. Eller i går? Nei. Ingen dager. Ingen dager har jeg øvd der. Fin flagg. Vi setter ikke øvd. Ja. Flinke dere var. Ja. Bra. Hvem er det som er 5 år, da? Jeg. Hun går i barnehagen like rundt hjørnet der. Nei, der bak der, den røde. Og så er barnehagen der og der. Ja, og der. Og barnehager overalt. Ja, tre etter hverandre. Så fint, da. Heter du fra? Oskar. Oskar. Gammel er du, da? 5 år. Nei, 4. 4. Ok, så gå 2 år til i barnehagen før du begynner på skolen. Er det gøy i barnehage, da? Jeg begynner på 5 år. Så begynner du da 5 år? Gleder du deg til det? Da blir du snart 6 da, like etter at du begynner på skolen. Oskar! Nei! Se på Oskar! Ja, fine solbiler, da. Ærlig. Jo. Bra. Du, se hva som kommer der. Det elsker vi. Ja. Da får jeg gå og hilse på Mariam. Ja, takk skal du ha. Ja, det gleder meg til. Ja, veldig bra. Ja, var ikke det? Ja, kjempeflott. Så fin dag. Hei, Reidar. Hei du. Har du bra? Ja, veldig bra. Jeg hadde i dag 3 minutter til reise til jobb. Det var ganske deilig. Jeg bor rett på det i sengen. Er det her det er litt mer annet? Og så har du barnehager overalt. Det er sikkert bare han. Rundt omkring. Ja, det er barnehager overalt. Ja, der er det. Vi trenger det også. Jeg trenger det i hvert fall. Og jeg får barnehageplass. Hei. Hei. Velkommen. Hei. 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 Hei du! Er det veldig hyggelig å få æren av å ønske dere velkommen. Det er ikke hverdagskost for noen å få besøk av en sånn gjeng som dette her. Det kan være fristende å si ingen nevnt, ingen glemt, men likevel, hjertelig velkommen til justisminister Knut Storberget, Inga Marte Torkildsen, stortingsrepresentant og støttespiller gjennom mange år, barneombud Reidar Gjermann, politimester Benedikte Bjørnland, fylkesordfører Per Eivind Johansen, mange ordførere og varaordførere, samarbeidspartnere, brukere og ansatte. Hjertelig velkommen alle sammen. Denne dagen skal være en markering av oppstart av et forebyggende tiltak, som alle barneskolene i Vestfold skal få lov til å ta del i. Og det skal dere få høre mer om etter hvert. Men det er ikke noe tvil om at
forebyggende arbeid har kommet mer og mer i fokus de siste årene, også her ved senteret. Men det også et par andre ting som vi skal markere i dag. Det 5 år siden oppstarten av landsdekkende telefon for incest og seksuelt misbrukte og deres pårørende. Da jeg fikk invitasjonen og programmet til denne dagen, så skvatt jeg litt. Har det virkelig gått 5 år? Telefonen har vært en suksess. Uansett hvor i Norge du befinner deg, så har du tilgang på et døgnåpent tilbud for alle som har vært utsatt, pårørende, eller andre som trenger å snakke med noen om denne problematikken. Men nok nei, sånn var det ikke. Marianne var allerede i gang med nye planer, og denne gangen så var det utbyggingen av senteret som stod på programmet. Jeg husker at vi forsøkte å sette på bremsen, men det ikke lett. Det vet jo alle som kjenner Marianne. Og det tok ikke lang tid før hun hadde sikret seg en gratis peis til det nye kjøkkenet, som enda ikke var tegnet, og maling til hele huset. Utbyggingen har vært en prosess, og senteret var først og fremst avhengig av velvilje fra vertskommunen Tønsberg, men også alle de andre kommunene i Vestfold. Og vi fikk aksept for den utbyggingen som dere i dag ser resultat av. Et senter som langt mer funksjonelt, både for brukere og ansatte. Så hjertelig velkommen, og nytt dagen her. Så jeg ser problematikken litt fra forskjellige sider. Og det også interessant, og jeg synes også at dette fantastisk det ansatte og det vi får til her. Det veldig morsomt å følge det fra den vinkelen eller de vinkelen jeg har. Takk om det. Nå skal jeg få lov til å introdusere deg, Reidar Gjermann. Og så skal vi ta det etter hvert en del talere. Og hvis folk vil si noe etter hvert, så vil jeg være litt tips, så skal jeg notere det. Ja, kjære statsråd, kjære ordførere, politimester og ikke minst kjære Marianne og mine damer og herrer. For en tid tilbake så opplevde jeg å sitte rundt et bord ved barneombudets kontor. Så var det en jente som sa: etter at vi har vært her så mange ganger, Reidar, så har det gått opp for meg at alle vi som sitter rundt dette bordet her, vi ble utsatt for incest før vi begynte på barneskolen. Men ingen av oss skjønte selv at vi var utsatt for incest før vi begynte på ungdomsskolen. Det hun fortalte meg da, var noe av det som jeg lærte av min ekspertgruppe med incestutsatte, som kom til barneombudets kontor fra Støttesenter mot incest i Oslo. De utgav denne rapporten som heter Eksperter på incest, som har utløst besøk hos regjering og hos kongeparret, og gjort en enormt inntrykk på veldig mange. De er invitert til Europarådet, og de har fått en veldig oppmerksomhet rundt det som de har drevet med. Samtidig så målbar ikke de noe annet enn det alle incestoffere eller utsatte hele tiden, eller det de kan fortelle oss. Og det er nemlig at vi er nødt til å vite hva det er som foregår. Vi er nødt til å vite hva slags støtteapparat det er som er rundt oss. Vi er nødt til å vite hva som er lov og ikke lov. For hvis ikke, så kan vi ikke engang si fra når det gjelder oss selv. Et par år senere så var
så var Marnie fra SS-senteret her på en skole i nærheten av der jeg bor, og underviste elevene om incest. Hun fortalte med, om hvordan man skal gjenkjenne incest, hva det som er lov og ikke lov, god berøring, ikke så god berøring, hva det som er et overtramp, og hva man skal gjøre med det når det skjer. Bare tre dager etterpå så kom det en jente til meg, for hun visste at jeg var barneombud og gjorde sånne ting, som å hjelpe barn. Og fortalte om en venninne, som hun trodde kanskje hadde det sånn. Og jeg tok kontakt med barnevernstjenesten i Tønsberg, og jenta har fått hjelp. Og det forteller jo at, hvor viktig det er at informasjon om barns rettigheter, om god berøring og ikke god berøring, om krenkelser og om støtteapparat, at det ikke bare er viktig at det når ut til de som er utsatt, eller kommer til å bli utsatt, men for en venn eller en venninne som får høre fortellingene. Og det er i hvert fall en ting som er helt sikkert. At den første som får høre om at noen ikke har det bra, det er nettopp en venn eller venninne. Og hva er det de får høre? Alle sammen. Og det kunne også min ekspertgruppe fortelle meg at de hadde fortalt en venn eller venninne først, og så sa de, du må aldri fortelle dette her til noen, når vi fortalte det til kompisen sin eller venninna sin. Du må love at aldri fortelle, så skal jeg fortelle deg en hemmelighet. Og disse hemmelighetene blir jo holdt, og overgrepene kan da fortsette. Og derfor er det så viktig at det er folk ute i terrenget som forteller om at det er at gode hemmeligheter, det skal du holde på hvis du er en god venn. Mens vonde hemmeligheter, det skal du gå videre med til noen voksne, så kan du gjøre noe med det. Dette var jeg da ute i et eller annet ærende og sa i offentligheten. Og så får jeg da en sms fra en gammel venninne av meg. Så sa han, vet du hva er det? Jeg er en sånn. I dag, og hun var da, det var ganske nylig, og hun var over 40 år, og kunne si at dette er første gang jeg forteller det til noen, at en nabojenta, der jeg vokste opp, hun kom til meg og fortalte at hun gjorde ting med faren sin, som ikke barn skal gjøre. Men jeg har holdt på hemmeligheten helt fram til i dag. Det er ingen barn som ikke er utsatt for incest, som tar skade av å få informasjon om barns rettigheter, om gode berøringer, om ikke gode berøringer. Det er ingen barn som blir krenket av at man gir alderstilpasset informasjon, enten det gis i skolen eller i barnehagen. Men det er mange barn som tar skade fordi de ikke får helt grunnleggende informasjon om hva som er rett og galt. Så incestsenteret her har vært en spydspiss. Det har vært en banebrytende aktivitet her. Jeg er glad for å se at representanter fra støttesenteret mot incest i Oslo er her, og det er sikkert andre representanter fra andre steder i landet. Jo, det var et sted fra Møre og Romsdal også, så jeg. Jeg tenker at hvis vi litt etter litt får bygd et nettverk rundt i landet, med støttesenteret, som bidrar med faglig kunnskap, med erfaring, med støtte og med hjelp, ikke minst med opplæring og undervisning av de unge der ute, så er vi etter hvert i ferd med å få et sikkerhetsnett som snører seg inn under barna, sånn at de kan snuble og falle i livet sitt og likevel bli fanget opp av et offentlig system. Kjære Marianne Osheim, dette er jo på mange måter ditt livsverk. På samme måte så tror jeg at det er ikke bare ditt livsverk, men på mange måter så lager du et livsverk for veldig mange andre som får et liv takket være noe som du satt i gang for lenge siden. Så dette er en veldig stor dag.
Det en viktig markering av noe som et steg i retning av noe veldig stort, tror jeg. Og det et samfunn der barn i større grad i stand til å gjenkjenne når de blir utsatt for en krenkelse, og de får hjelp når krenkelsen eventuelt skjer. Og venner og veninner vet også hva de skal gjøre når de får en vond hemmelighet. Så hjertelig gratulerer med dagen, jubileet for telefonen og ikke minst da igangsetting av et stort prosjekt som handler om å lære opp en helt ny generasjon. Tusen takk for at jeg får komme.